Ja vel, men da vil jeg ønske velkommen til en ny onsdag. Det er lett og fin. Deler fra sitt hjerte i ord og toner. Det er sant. Vi er kommet til februar i det nye året 2021. Og tiden går jo fort. Veldig fort. Ja, det er sant. Det som er så godt å vite er at vi har Jesus med oss. Også inn i dette nye året. Og det er veldig godt å vite at han går foran oss. Ja. Og det er viktig å vite. Og han ikke bare går, åpner bare, ikke bare dørene foran oss som troende, men han vil også gå ved siden av oss. Men det er en forutsetning at vi er troende. Så hvis du som lytter på, og det er det, det er mennesker som lytter på som ikke er tatt imot Jesus, og det er utfordringen jeg gir deg nå i dag, ta imot Jesus. Det er ditt viktigste valg, men ditt beste valg du kan ta. Så nettopp det at som troende, så har vi det privilegium at Jesus, han åpner dørene for oss, han går ved siden av oss, og han vil, som det står nettopp i Salme 32, vers 8, så vil han vise oss den veien vi skal gå. Og det at i livet vårt så er det jo, ja, har vi jo prøvelser, har vi vanskeligheter, men at han har lovt disse problemene som du har, de uløste sakerne som du har, så vil han bære det for deg. Han har meldt seg frivillig til jobben, så la han gjøre det, for han mestrer det mye bedre enn det du gjør. Og så står det også videre at i Johannes 16, 33, så står det at i verden har vi prøvelser. Vi har vanskeligheter. Ja, det tror jeg ikke. Men vi skal ikke la den tynge oss ned. Nei. Fordi at vi har Jesus. Han har seiret over verden. Allerede seiret. Og det vil si at da har han tatt fra verden makten til å seire over deg. Så det å tenke, takk og lov, du har en Jesus, du har en Herre i ditt liv. Som har seiret over det. Det er fantastisk. Og det er mer for at du i Jesus, det er viktig, at du i Jesus kan ha en tillitsfull fred akkurat der du går, hver dag i det nye året. I februar måned, som du er i nå. Så takk og lov og pris, han er med oss, og han er nær oss. Men det som det handler om dette med å leve nær Jesus, det handler om en overgivelse. En hengivelse til Jesus. Og det er noe som vi må gjøre hver dag. Mm. Og da skal vi synge om det, at nettopp det at i dag gir vi oss til deg. Og Jesus, han ønsker ikke bare litt av livet ditt. Han vil ikke at du skal gi 50% av livet ditt, 30%, 70%. Men han vil ha hele livet ditt. Ja. Det er det han vil ha. Du kan ikke bare gi Jesus litt. Nei. Og så skal du styre resten selv. Det går, ja. Men han vil ha hele deg. Og det er en overgivelse du må gjøre. At si til hver dag når du våkner, Jesus, jeg gir hele mitt liv til deg. Styr det, led meg, og da vil han gjøre det. Ja, det er så sant. Det var Amen. Så mektig. Det er godt å være. Å, ja. Han er vår far, og vi er hans barn. Det er sant. I dag gir vi oss til deg. Thank you.
Vi skal få lov, også få lov å gi hele vårt liv til ham. Mm. Mm. Hver dag. Amen. Kan vi få starte på ny. Hvis ja. Noe har skjært seg, ja, ja, ja. Så kan vi begynne med blanke ark neste dag. Veldig bra. Og hvis vi har gjort noe galt, så kan vi be om tilgivelse. Ja. At Gud skal rense oss, og vi får starte med blanke ark. Mm. For han tilgir, og han glemmer det som har vært gjort før. Og det som vi synger er en sang at Jesu blod, den renser oss hvit som sne. Ja, det er sant. Det er veldig bra. Det blodet, det renser. Men så er det også veldig viktig at vi, når vi gir oss til Gud, det gjør vi på grunn av at han skal få forme oss. Mm. Han skal få danne oss i sitt bilde. Ja. Han skal få gjøre med oss, rense oss, rense bort alt som ikke skal være der, slik at vi blir rene. For han ønsker å bruke oss som gode, rene kanaler i denne tiden, til å peke på han, og vise veien til himmelen. For det er derfor vi har så sendingene her, det er å få med oss flest mulig til himmelen. Amen. Vi ønsker å plundre helvete og befolke himmelen. Amen. For det finnes et helvete, og det finnes en himmel. Ja, og vi vil ha med oss folk til himmelen. Ja, det er nettopp det. Og det må skje, vi vet ikke hvor lenge vi lever. Vi aner ikke noen av oss. Nei. Det kan gå veldig fort. Ja. Så derfor er det så viktig at det valget, det må takes. Ja. Ganske. Men jeg tror det at vi den siste tid. Ja, det er ikke det. Det er det så mye som står i Bibelen. Ja. Som når det og det går og det og det skjer. Ja. Da er tiden her til at han kommer igjen. Og det er jo nettopp det vi ønsker. Ja. Her på jord. Vi har det godt på mange måter. Det er ikke noe med det. Men nettopp det at det beste. Sammenlignet med himmelen er det ingenting. Det er ingenting. Det beste der, ligger foran. Ja. Så takk og lov. Du må være med oss til himmelen. Kjære venn som hører på. Det er sant. Ja. Amen. Jeg har noen ord jeg vil dele med dere fra Romerne 12, og vers 2.
La dere ikke påvirke av denne verdens tenkemåte, men sørg for at dere stadig får himmelske impulser. La Gud påvirke deres måte å tenke på, slik at dere til enhver tid kan vurdere hva som er Guds vilje med deres liv. Det gode, det som gleder Gud, det fullkomne. Tenk på det. Det er det vi skal være opptatt av. Ja, det er det. Nettopp. Jeg skal fylle våre tanker og sinn. Ja, det er sant. Og så har vi to vers fra Jesajas, kapittel 41, vers 10 og vers 13. Frykt ikke, for jeg er med deg. Amen. Vær ikke redd, for jeg er din Gud. Halleluja. Jeg styrker deg. Ja, jeg hjelper deg. Jeg holder deg oppe med min rettferdige høyre hånd. Også 13. For jeg, Herren din Gud, er den som har grepet din høyre hånd. Jeg sier til deg, frykt ikke, jeg hjelper deg. Tenk så godt å vite at vi har ikke behov for å frykte. Uansett hva situasjon vi er i, uansett hva verden går igjennom og landet vårt og alt er nå. Vi skal ikke frykte, men vi skal sette vår tillit til ham og hvile i ham og vite at Gud har kontroll. Ja, for Gud han har jo lov til å være med oss. Ja. Og sammen når vi hadde noen barna våre, de er jo rest fra hjemmet vårt for mange, mange år siden. Men når vi lærte... Hva er vi blitt så gammel, ja? Det er bare jo... Det er barna som blir eldre, eldre, faktisk, som du sier. Men når vi fortalte dem om ting, så begynte de ikke å diskutere og si at nei, det der tror ikke på pappa, eller det tror ikke på mamma. Men de trodde på det vi sa. Og det samme måte som det forholdet vi hadde til barna, så har vi det samme med far, vår himmelske far, og vi er barn. Så det han sier til oss, det stoler vi på. Og det er det i ordet, i Guds ord. Og det er en lærebok i alle ting. Ja, det er så det han har her, det han forteller oss i Bibelen, det skal vi leve etter, det skal vi ha som leveregel. Og så står det også, det er en plass i Bibelen, at du skal ikke trekke noe fra, eller legge noe til. Det er det som står der. Og det er veldig godt å vite. Og så er det så godt å vite det at det vi har funnet, det er livet, virkelig med stor L. Og mange av dem tror det at dette livet, det er sånn fest og kjør og forskjellige ting. Og du husker den tiden vi drev med ambulansen, i mange år, over 20 år, så opplevde vi litt om hva det skal vi si, i verden, hva de opplevde og fylte livet sitt med. Og så var det ofte at det førte til ting der de trengte hjelp, og vi av og til måtte frakte dem til syke og sånne ting, for de var fylt med ting som de måtte ha hjelp til. Men det er så godt, og så ofte når vi var, husker når vi var i selskap og sånn, så du vet at vi drikker jo ikke, så vi har jo ikke behov for det, men så fylte den hellige ånd, og så kom de bort, du, det er noe med dere, for det er dere alltid så bra. Ja, og så fikk vi vittne for dem, fikk fortelle dem fra livet våre. Og da torde de ofte også, for da har de fått litt innan vårt, da torde de ofte å komme med sånne spørsmål som aldri kom til å torde spurt ellers. Og så nettopp det at det er så bra en av sangene, for det forteller også så, at mange av dem tror dette her at det er bare sånn helt for dem sløve og dem som er ingenting. Men så fikk de virkelig mange ganger at de husker når vi satt og pratet, så sa de virkelig at det er virkelig dere som har livet. Ja. Fordi at, og det dere fyller dere med, det får bare bivirkninger. Dårlige konsekvenser neste dag når dere våkner. Dem, ja. Men det vi har, det er jo ingen bivirkninger. Desto mer du fyller på, desto bedre. Så det er så godt å vite at nettopp det at vi vet at vi har opplevd i livet vårt at takk og lov og pris, at Jesus, han fyller alt i alle. Og han kan også gi oss glede og godt humør. Amen, amen. Takk og lov. Takk og lov og pris. Så det er bare sånn som de av og til sier på bussen, når mennesker treffer, at du er bare sånn, og da kan de få fortelle om det, og kan få vitne om det, at dette passer at det er noe i meg som produserer det. Og det står jo også i Galaterne, vet du, i 5. kapittelet, om åndens frukt. Og der står det blant annet om glede. Og det er noe som skal kjennetegne oss. Og du vet at, er vi som kristne, har vi gått bare sånn og bare henger hodet. Da har det ikke vært noe sånn appell for de ikke-kristne å satse på. Men takk og lov, det er noe liv som vi har. Og det er så viktig at jeg tror det at vi vittner vel så mye med våre med liv som med våre ord. Absolutt. Og da skal vi synge om denne sangen der. Ja, den er lenge siden vi har tatt. Amen. Halleluja, takk for dere her, sa. Noen tror at livet
er bare fest og kjøl. Og er uten alt det der, er livet kjipt med øl. Jeg prøvde og det der er snu, men jeg fanns natur. Stort sett bare tomhet ifra begynnelsen. Men at du sier takk for denne stunden. Ja. Tiden går fort i hyggelig selskap. Ses vi om en uke. Ses om en uke. Ha det godt, kjære venn.